还Hei sann, og velkommen tilbake til Svensson spiller Hearthstone. I dag det nok en runde med Tavern Brawl. Ny uke, nye regler, og i dag det Banana Brawl. Mukla is a year older and he loves bananas. Whenever one of your minions dies, he gives you a banana to celebrate. Så det jo fifi. Jeg har hatt en liten sniktitt på denne her tuten allerede, og disse bananene kan både skade motstandere og styrke dine egne. Så det heter fiffig og greie. Dekket vi bruker i dag tydeligvis et av de dekkene som mest egnet for akkurat denne challengen, så det kanskje litt juks, litt hacks, litt cheat fra min side der, men man må få det unnagjort, man må få packen, og det 10 timer til neste challenge, så hvorfor ikke bare få det unnagjort? Mitt dekk ikke det dekket som blitt anbefalt til punkt og prikke, fordi jeg har ikke alle korta som dekket trenger. Men vi tok det neste beste ish, så vi kjører i gang og ser hva vi møter på. Mage dette, eller? Nei. Malfurion. Han stormdrager. Det jo flott. Get an extra card. Sorcerer's Apprentice. Vi palmer inn alle de tre, vi. Selv om den Mirror Identity, den har vært fin, så prøver vi å dryte i det, sier. Dette en fin hånd. Det en veldig fin hånd. Så da fyrer vi ut en Mana Worm allerede. Tar vi det derfra. Så, hva har dere gjort i det siste, da? Har dere spilt mye Hørtestein selv? Liker dere Tavern Brawl? Synes dere skulle ønske det var flere moduser, etc., eller dette good shit? Ta gjerne og legge igjen noen kommentar i dette herlige kommentarfelt. Så tar vi det derfra. Vi ser, kom an nå. En der, så... synd. Må jeg jo trade. Men sånn går det dagen. Nå fikk han da to bananer, siden han hadde to minions ute her nå, så fikk han en banan per minion. Så når denne her også dør nå, så kommer jeg også til å få en banan. Så det jo fifi. Så det spørs, får vi en buffebanan, eller får vi en skadebanan? Og hva slags kort dette, som koster bare en? Oi! Yes! Jo nei, takk! Det var hyggelig. Det var veldig hyggelig, faktisk. Veldig, veldig hyggelig. Så vi fyrer på med en flamewalker, vi. Så tar vi en coin. Pang, pang. Og så kjører vi på en mirror image. Pang, pang. Denne her, skjønner du, han har vært sin egen vekt i gull. Nå har han sikkert hatt en swipe så han klarer å drepe denne, men det i hvert fall den ut av verden. Så der vi, vet du, en vanlig banan, 1-1. Big banana, 2-2. Så det sånn fiffiga, vet du. Det sånn ungdommer liker. Det han ikke vet nå, at jeg har en sånn da pang-pang flammemann. Så det jo på den fifiga, så vi tar og skyter den rett på han, sånn. Og så begynner duden vår å skyte litt vilt, så det også fifiga. Men vi slår til han, så vi slipper å få en superbananmonster fra en annen verden ut av den bitte lille impen. I see you. You see me. Men det jo hyggelig. Det hyggelig det. Vi kjører på med en Pilot Shredder. Får han ut. Får litt Ward Presence. Så neste runde, da smeller det. For da får vi unna den, så får vi unna den. Og denne spitter jo ut en flammekule for hver spiller får ut. Nei. Ok. Jeg kan leve med det. Det helt greit, faktisk. Det ikke best, men det helt greit. Ja, men det bra. Det er bra, vet du. Det fint, det funker bra for meg. Se hva jeg gjør for det nå, kjøkken. Se her, ja. På med banan. På med enda flere bananer. Ja, nei, men det bare å være som det. Se hvor mange venner får eventuelt mister. Vi fyrer av en frostbolt. Nei, det gjør vi ikke. Vi tar og gir... vi gir deg en big banana. Sånn.
Puff, puff. Ok, tar vi en unstable portal. Puff, puff. Det okay, er ikke noe dragon, så det er jo litt sånn kjipt, men det går bra. Fyra en til der. Puff, puff, ja. Veldig bra. Så tar vi... Putte en sånn på deg. Puff, puff. Kjempebra. Slår vi på deg, og så kjiter vi på deg. Sånn. Da har du fått masse flotte badene, vet du. Kan du ete at du drekker maling? Det er det vel noen som heter, tror jeg. Det burde i hvert fall gjøre det nå. Kunne gjort en Loathem til en skip, men... Da var sikkert heller ikke den mest effektive måten å gjøre det på, men det driter jeg i! Jeg gjør dette for å ha det gøy! Akkurat nå så leder vi jo i hvert fall betraktelig i HP-departementen, men vi får noe å se da. Skal du swipe meg in the face? Er det det du skal? Er det det du skal da? Er det det du skal da? Ja da. Puff! Det var jo gøtt. Så slår du den ene selv, tenker jeg. Der ja. Ja, men det er godkjent. Helt kurant. Vi fyrer på en flame cannon. Så får vi ut han her. Så tar vi en Arcane Intellect. Får ut Water Elemental og Sludge Belcher. Nice! Nice, nice, nice. Med en Belcher så har vi jo da mulighetene her nå fra, på en tank fra helvete, for å si det mildt. Men det her også kan jo da også bli en us fra helvete. Oi, oi. Oi, oi, indeed. Holy shit. Ok, ja, nei, men... Det er jo også noe å kaste ut på mappet. Det er flott, det. Vi må nesten polymorfe en. Og så tror jeg vi får ut en skal den få ut da? Ta ut et par ettersledder. Slå på han. De der, jeg har aldri sett en så stor us før i mitt liv. Så det kan jo bli infradesting. Så har han jo et par sånne der støgge jævler også, ja. Oi, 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 oi. He came prepared. Very much so. Går han straight to the face også, ja. Det er jo interessant. Det er faktisk veldig interessant. Kai, vi får ut en Flamewalker. Nå blir det litt spennende rullet her, skjønner du. Så får vi et Mirror Image først. Ok. Putter vi på en banan på deg. Så putter vi ut en banan til. Ikke helt som det skal lette, merke. Sånn. Så må vi jo da bare fyre en banan til her. Ja, ja. Det gikk jo rett til helvete. Men det gidder vi jo ikke å bry oss om. You win some, you lose some, it's all the same to me, som de sier. Vi får prøve igjen. Mulig jeg stoler litt for mye på at jeg har et bra deck som jeg aldri har spilt før, men det er ikke så farlig. Vi kjører på igjen, og så griser vi til vi griser tuten i Grisland. Ja, det gjør vi. Og vi sa han. Jeg er alltid litt redd for at jeg har tapt når jeg møter noen som har... Samme dekk det som meg, for da tipper jeg at de har mye bedre erfaring enn det jeg har. Mye mer erfaring i hvert fall.
Men vi begynner med coin, så det jo et godt utgangspunkt. Halla, liksom. Skjer jeg, snuppa? Du fresh på gjenget? Enderturn der. Jeg vil gjerne få ut flamewalkeren så fort som mulig. Hvis du fyrer til mana worm, så det jo litt stress. Never you cast spell, ja. Riktig. Faget. Får du ta den vi. Ta vi derfra. Fikk drømmestartet da heller. Å nei, det er ved! Dette blir jo morsomt. Kan du jo tro. Må bare prøve da. Ok, det var jo faktisk ikke halvgærent. Jo, delvis. Helt ok. Da han har jo den der jævla mana wormen sin ennå, det blir... Han kan jo bli masetet veldig fort, hvis ikke... Ja. Så du brukte en skip på den, ja. Nei, men det er jo forståelig. Det er masetet med... Med denne duden. Se, det vi gjør da, at vi fyrer ut deg. Og så fyrer vi ut frøken sirupsnipp her. Fyrer vi på med den stable portal. Ok. Da vi knerter deg. Vi får ut weblorden. Og så kjører vi på med en sånn på deg. Kjører vi med en til sånn på deg. Nå vet du. Kan du svære dette da? Hadde det vært moro å se deg prøve, si. Ja. Ta deg ned. Sier ikke nei, takk. Ikke det det skal stå på. Skal jo ikke det. Arken intellekt. Ja. Oi! Ja, nei, men... Jeg er helt enig, jeg, at min påtatte helt ræva start, den gikk jo ganske bra til slutt. Men det da var såpass moro at vi prøver en siste kamp til. Så da har vi en vinn og en loss. Prøver jo å levele ut så det blir to vinn og en loss. Det hadde vært flott i det. En varior. Så det da er gimmick deck, lære... Eller er i kontrollen, eller og er jeg, liksom. Dette er veldig treig hånd, da. Vi begynner med dette, vi. Tar vi det derfra. Ble en enda treigere, men det er greit. Ja, det er mye svar her, i hvert fall. Så det er jo noe. Oi, det som koster 2 mana fra deg, Armin Smith. Nei. Men det er en sånn, da. Det er litt mass. Vi kjører på med Mad Scientist. Så tek med det derfra, vet du. Og er det du skal nå, ja? Oi, oi. Jaså, ja. Du får ut en sånn en allerede, ja. Ja, men det er koselig, det, vet du. Kliner til. Jau, jau. Og det er en sånn en. Ok. Vi gjør sånn, vi. Da venter vi en runde. Ta litt Grim Patron Warrior tuten her. Åja. Dekk skal du ha! Det var koselig av deg. Så vi bare unngår alt mulig piss, så gjør vi sånn. Så gjør vi også sånn. Fordi jeg orker ikke for mye mas på banen, altså. Nei, det går ikke. Så da må han da enten drepe denne med hånda, ikke sant? Eller så går det jo til helvete med en gang.
Så det blir noe å se om det går til helvete, eller om han har noe å slå med selv. Bouncing Blade. Er det noen som bruker det kortet? Ja, tydeligvis da, men... ha! Søtt. Veldig søtt. Fyr på med han, og så tar vi en Mirror Entity. Bam, bam. Tar og gir han en banan. Bam, bam. Sånn. Fuck yeah! Du lurer litt på hva slags dekk han her har, om det en variant av... Oi, oi. Og se på deg da. Og se på deg da. Men vi kan fikse dette. Polymorferen. Så skyter hun. Nydelig. Tar vi en unstable portal. Interesting. Ja da. Dette går jo relativt rad i dette. Han har jo sikkert mange bananer nå fått i løpet av disse vesene vi har drept. Men så langt så har jo kortet han har brukt vært litt sånn. Jaha. Men det er jo... hvem er vi til å dømme sånt? Kjører på med flames. To ganger. Ja, prøver med naken missile. Nei vel. Nydelig. El perfecto mundo. Så tar vi og rett og slett fyrer ut en pilot og shredder. Og kiter til. Nå må han ha mange bananer nå. Gudene vet hva han skal bruke de bananene på. Hvis ikke han får ut noe som faktisk kan... kan... jobbe litt. Så... ja. Kan ikke bli targetet av det ene eller det andre. Nei, men det greit det. Putte bananen på han. Sånn. Åja, nei, men han surrenderet. Så fint, så koselig. Too late, your turn is over. Det var hyggeligste overraskning her på en god stund. Ok, da har vi jo prøvd Tavern Brawl for denne gangen også, og vi fikk jo en pack, så da må vi nesten åpne den. Så vi får noe snasent. Det var rare. Pints and Sumner er koselig, enda en rare. Oi, golden rare. Oh, altså Divine Favor. Ja, men det er jo midt i blinka til rush-pallen min. Det blir moro, det er bra. Repentance, ja. Naturalize, ja. Og Mirror Entity. Ja, nei, men det der... jeg er fornøyd med dette, altså. Og jeg husker ikke om jeg viste det på forrige kamp. Eller etter forrige kamp. Men for den packen man fikk etter forrige Tavern Brawl, så fikk jeg noe selvvis Dr. Boom. For han hadde ikke jeg nå, så det var... Lidla praktisk, Lidla flott, Lidla godt og Lidla spa. Men det var nok en Tavern Brawl, nok en uke, nok en helg og de. Så da prøver vi oss på en ny slikheden til neste uke. Så inntil da, så ha det flott og he he he.